Som en av verdens ledende leverandører av malingsprodukter, representert i over 70 land og på alle kontinenter, er Jotun et symbol på global endring og samhandling. Det hele begynte i 1926 i Sandefjord. Den gang var byen en hektisk havneby med en stor hvalfangstflåte. Jotuns grunnlegger, Odd Gleditsch senior, tjenestegjorde som så mange andre på en hvalfangstskute. Der fikk han erfare viktigheten av å ha beskyttende maling som dekker hele skroget. I 1926 etablerte han Jotuns kjemiske fabrikk for å produsere ferdige malingsprodukter. En norsk industrikjempe var født. Gleditsch forsto at han hadde et globalt marked, og snart skimtet han gylne muligheter i horisonten. Veksten i Midtøsten vekket oppmerksomheten til grunnleggerens sønn, Odd Gleditsch junior. Sammen med Norges eksportråd reiste han til Libya og så landets store økonomiske potensial. Han bestemte seg for å bygge Jotuns første fabrikk utenfor Norge. Og i 1962 ble selskapets første internasjonale fabrikk åpnet. Erfaringene fra etableringen i Libya var en fin læring for Jotuns ledelse når det gjaldt å mestre internasjonalisering. Etter det vellykkede prosjektet hadde ledelsen full tillit til Gleditsch juniors teft og støttet hans planer om å bygge en fabrikk i Thailand i 1967. Det samme etableringsmønstret ble gjentatt flere steder i verden, blant annet i de forente arabiske emirater, Singapore, Storbritannia og Kina. På hjemmebane stagnerte etterspørselen etter hus- og interiørmaling i 1960-årene, og det ble hard konkurranse mellom de norske produsentene. Odd Gleditsch junior tok initiativet til å innlede samtaler om sammenslåing med tre andre norske produsenter. Mange analytikere var skeptiske til gjennomførbarheten av en så omfattende fusjon, men i 1971 ble planene godkjent. Det nye selskapet ble en suksess, og de samlede ressursene og kompetansen i organisasjonen skapte raskt nye muligheter. I 1960-årene var utvalget av ferdigblandede farger begrenset. For å gi kundene flere valgmuligheter, utviklet Jotun det revolusjonerende fargeblandingssystemet Multicolor i 1976. Blandemaskinenes inntog i fargehandlene forandret både bransjens og forbrukernes syn på maling. Multicolor innebar en revolusjon i fargevalget. For første gang kunne forbrukerne velge og vrake i tusenvis av farger. Jotuns raske vekst og internasjonale ekspansjon på 60- og 70-tallet førte til økt bevissthet rundt miljø- og samfunnsmessige utfordringer i områdene der konsernet driver virksomhet. På denne tiden var Jotun en pioner i utviklingen av pulverlakker, et miljøvennlig alternativ innen overflatebehandling av metaller og andre materialer i industrien. Pulverlakker er helt frie for løsemidler. Med en rekke produksjonsanlegg er Jotun-konsernet blitt en stor internasjonal aktør innen pulverlakker. På 1970-tallet opplevde også Jotun en av de mest tragiske hendelsene i selskapets historie. I september 1976 ble Jotuns største fabrikk- og laboratorieanlegg på Gimle i Sandefjord ødelagt av en voldsom eksplosjon og brann. Mange fryktet at hendelsen skulle bety slutten for Jotun. Men Jotun klarte å komme seg gjennom den tunge tiden etter katastrofen, spesielt takket være en enestående innsats fra de ansatte. En annen viktig utvikling i denne perioden var etableringen av oljeindustrien i Nordsjøen. Jotun opparbeidet seg etter hvert en posisjon som en av verdens ledende leverandører av malingsprodukter til offshoreindustrien. Men konsernets imponerende, vedvarende fremgang kan ikke måles i antall liter maling. Det er Jotuns mer enn 7000 ansatte som har brakt pingvinånden til alle verdens utposter.